jævla lytter da. Men hvor skjer oss? Karamell, kanskje? Karamell, har jeg fattet det? FPU? Ja, Fremskrittspartiets ungdom. Ja, ja. Jeg tror at dere går helt opp for å spreke budskapet, da. Det må jeg si. Var det tatt noe? Må du ikke reklame? Ja, vil du ha. Kommer han på hva der? Jeg tror at det er. Hva sa du da? Valgkamp. Hva er fjellpolitikken deres? Vi er på plass her på toppen av Galdhøpiggen i dag nå for å drive litt valgkamp. Vi har satt opp Norges høyeste politiske stand og ser frem til å møte mye bra mennesker her oppe. Jeg vil ta valgkamp til nye heider. Det kalles sprek valgkamp. Det er en sprek valgkamp. Driver valgkamp på toppen av gangen. Oppå her! Oppå her! Der er jo veldig. De fleste er veldig positive til det, og tror at de er gale. Men ellers tror de er veldig positive til at vi gjør det. Vi holder nå.